nacken. Ja, eller du visste det. Jag satt och så på gamla bilder du har sett. Ja, det är väldigt pena. Tack då, så mycket kamera. Här var då din på YouTube-videon. Nej, ja. Okej. Den är min. Är du helt säker? Mm. Okej. Okay. Jag lagde ju te till bägge, ikke sant? Men jag brukar ju... Jeg bruker jo søtningsmiddel, Rebecca bruker sukker. De koppene er helt like, ikke sant? Helt like, samme tepose, alt mulig. Jeg husker ikke hvor jeg la den, men nå har altså du... Du mener at det er din? Jo, den er min. Den er din, ja. For jeg smaker ikke forskjell. Ja, den er din, for den smaker bare vann. Den er... Oh. What's up, nasjonen? Det blir litt av... Ja. Verden er redd for noe. Det blir litt av ekstra snutt i dag, en liten ekstra video. Har noe sykt spennende å fortelle dere, som dere bare må høre. Jeg kommer her til å legge ved, trommevirvel, min videosøknad til NRK Supers nye programlederstilling. Jeg har en challenge til dere. Hjelp meg, please. Det hadde vært så sykt fett av dere. Gå inn på NRK Super. Instagram, skriv melding til dem. Hashtag Fredrik Haraldsen for programleder Fredrik Haraldsen NRK Super. Send det på melding til dem. Må også nevne. Veldig nervøs. Ja, dere får bare glede dere til å se på videoen, men jeg var veldig nervøs da jeg skulle sende inn. Rebecca? Mhm. Tror du jeg hadde gjort meg på NRK Super? Mhm. Tror du det? Det er mye trening som skal gjennomføres først. Åh! Åh! To til. Du er programleder. Tre. Åh, stillingen din. En til. En til? Mhm. En til? Ok, en til. Da tenker jeg at vi sløyfer treningsmontasjen, og så hopper vi rett til intervjuet. Det er vi klare. En liten introduksjon av meg selv. Jeg snakket jo med Ida, var det vel sikkert, på telefonen. Tusen takk for alle forslagene og tipsene jeg fikk for å lage denne videoen der. Jeg tenkte jeg skulle prøve å gjøre noe litt annerledes, kanskje litt morsomt, litt kreativt. Mitt navn er Fredrik Haraldsen, jeg er 24 år, bor i Oslo sammen med min samboer og kameramann nå, Rebecca. Jeg fattet først interesse for programleding, sketsjer, humor, komedie, egentlig alt å være foran kamera, og bak kamera også, kreativ delen. For 3 år siden startet jeg parkanal sammen med min kjæreste. Wow, å nei, unnskyld. Ex-kjæreste, beklager. Klipp, eller? Ja, rett. Hvor startet det formelle show? Kjempebra. Gikk som ei kule. Har vært innom NRK, Flipklipp. Et par ganger i den forbindelse. Påskespesialen. Vært innom Ramp, ferdig gå. En gang som statist. Veldig, veldig, veldig gøy. Jeg merket det jeg var innom de produksjonene her. NRK, det er drømmejobben. Skal ikke lyve, har søkt et par ganger nå. Skjønner jeg at det er veldig, veldig vanskelig. Dere har veldig mange søkere på stillingen deres. Jeg tror jeg ville vært en veldig god kandidat fordi jeg elsker å være foran kamera, og jeg elsker å få folk til å le. Det er liksom mye mer glede. Det er min store drøm å jobbe i NRK. Jeg kommer til å klare det på en eller annen måte. Om det så er å feie studiogulvet etter av produksjon. Helt samme for meg. Jeg så igjennom en del av kvalifikasjonskravene deres. Erfaring med dette her, jeg er ferdig med programledning før, god sangstemme, noe journalistisk på en måte erfaring. Jeg har vært med Marcus Bailey, gjort noen produksjoner og noen greier for et selskap, men jeg har ikke lov til å si så veldig mye. Men jeg er helt sikker på at en av de kan stille som referanse. Kommer til å legge med det ned i mailen, sangstemme, så hva tenker du? Skal vi... Ta en trall. Ta en trall? Mhm. Kan du gi meg en bit? Du. Cause I'm burning. Oi, det var ikke bra det hele tatt. Who says I can't get stoned? Den er kanskje litt feil tekst du bruker på... Ja, men det synger jo bra. Men den klirer? Mm. Ja, litt av smakbeta der. Lyster å kunne komme til toppen, gjøre helt egne produksjoner, typ... Jeg er inspirert av alt fra Herman Flesvig til
Jon Almås. Jeg håper i hvert fall at dere vil ta meg med inn til en intervjuprosess, og hvis dere ikke ønsker det, så hadde jeg satt utrolig pris på at dere i hvert fall kunne gitt noen tilbakemelding på en måte, hva likte dere her, hva likte dere ikke, var det ikke det så dere så etter. Så tenker dere kanskje, hvorfor skal dere velge meg? Hadde jobbet beinhardt natt og dag, jeg har ikke noe å si om jeg er på kontoret eller ikke. Dette er drømmen min, jeg har ikke lyst til å gjøre dette her fordi det hadde vært gøy. Det hadde sikkert vært gøy også, men jeg har lyst til å bli best i det jeg driver med. Uten sidestykke, jeg har lyst til å skille meg ut og gjøre en så god karakter at jeg tenker, han her, wow, kan vi bruke det alt mulig. Annet forskjellig, ikke sant? Kan du si dine tre beste egenskaper? Mine tre beste egenskaper? ADHD, ekstremt mye kreativitet, ideer popper opp hele tiden, masse energi. Det er egentlig det jeg anser som mine kvaliteter. Jeg kan ikke stå og si at jeg kan stå og regne algebra baklengs på tavla eller noe, det er ikke der. Jeg har veldig mye energi, jeg har veldig mye kreativitet, og jeg elsker å være foran kamera og få folk til å le. Dårlige egenskaper. Hvis jeg engasjerer meg for noe veldig seriøst, jeg kan kanskje bli litt streng. Kanskje ikke beste egenskapen? Sta! Ja, takk for den. Jeg er så sta. Jeg er sta, rett og slett. Hvis jeg på en måte har funnet ut at sånn burde det være noe veien, så kan jeg være veldig sta. Jeg kan være sikkert Marit der. Okay. Jeg gleder meg så utrolig med å høre fra dere, og igjen, som sagt, bare gi meg en annen form for tilbakemelding hvis jeg ikke er det dere ser etter. Jeg trenger noen konstruktiv kritikk for å finne ut hva jeg skal jobbe med. Bye! Dagens shoutout går ut til ingen ringere enn Mia Linnea Benjaminsen. Tusen takk for at du følger med og er en del av nasjonen!